Man, nå skal det hele avgjøres. Hva tør du å la komme gjennom BX3 har Blueside? Fordi de er høyeste seed kommende inne i sluttspillet. Nå skal vi se hvordan de velger å løse det ut akkurat nå. Hecarim er den første. Du ønsker aldri å la Dipsy få Hecarim. Men hvordan bender du det her videre nå? Ønsker du å legge fokuset på Biffen? Prøv å smelle han ut. Legger du det mot Sandia for å prøve å lokke ut hans kjernechampions og assassins? Ser ut som det er fortsatt Biffen som får mye av fokuset. Men Slyens gjør mye av det samme. Spørsmålet nå med first pick. Hva gjør BX3 annerledes her? Ja, det er litt interessant å tenke på. Selvfølgelig bør banne ut Biffen. Biffen er den som virker som har vært konsistent best på Lions-laget i disse to kampene. Og hva vil de prøve å skjøtte ned? Hva prøver å gjøre det opp? Lifting for en gang selv. Han går ikke for Maokai. Det er noe han bytter ut her på Rek'Sai. Så jeg liker dette lifting. Jeg har alltid likt disse championene og har en gap closer for å prøve å få en kills. Han er jo veldig kjent for Lee Sin sin. Maokai fungerer godt for han og har Rek'Sai. Og igjen, er Lions som prøver å stikke av med BX3 champions? Det er jo det som er fokuset da. Når BX3 er nødt til å gi fokuset over på jungleren sin for å la den komme gjennom, så får du to høye prioritetspikk. Du stjæler Kalistaen fra Big Fat Black, som er en av hans virkelig store champions. Så får du sikre LeBlanc'en også fra Sandia, der han har vanvittig mye potensial i midlane. Fordelen, tidligere for nå velger matchupet sitt. Han vet hvordan han skal spille inn i det, for å eventuelt også ha muligheten til å stompe til og med i lane. Spørsmålet er at du skal faktisk prøve å stompe en LeBlanc. Det er ikke helt enkelt. Ja, LeBlanc har aldri vært en lett champion å ta livet av. TVT så langt har spilt veldig sterkt på BX3-line-up, men han har klart å kjøtte ut Sandia i så å si begge kampene. Må vi peke ut. Det skal bli interessant å se. Blir det faktisk en plukke opp av Ezreal? Vi vet at Big Panther Black han elsker disse. Disse ADK-ene kan være mekanisk med. Både Sifis og Big Panther Black har vært ranka innenfor topp 20 i verden på Ezreal faktisk. Hvis man teller over da sånne ranking av champions, nettsider og tilsvarende, begge de to der. Sifius hadde faktisk et punkt der var innom nummer 8. best i verden. Og opp mot førsteplass. Det er imponerende. Han har leket seg opp der. Bard holdes over, norskeren. Vær så snill, la meg få se Bard spille ut. Vi har allerede fått Rek'Sai, den peneste jenta i hele spillet. Nå håper jeg virkelig vi skal få se Bard. Det hadde vært spennende. I hvert fall du fått drømmen din. Utfordringen for Bard her er at du har egentlig ikke noen veldige kombinasjoner å kjøre sammen med. Du ønsker gjerne å ha en Sivir som du kan smelte sammen med for å få de ganksa. En Hecarim som kan følge gjennom en portal for dritnice ganks. Det blir ikke helt tilfelle her. Biffen er jeg veldig spent på hva slags jungler han ønsker å spille sammen med. Han har muligheten til å kjøre udyr, selvfølgelig. Han har vist mye potensial på den bare i serien her alene. Det var jo Lifting som gjorde det tidligere. Nei, det var jo faktisk Biffen som gjorde det. Og så er udyra faktisk gøy å gå for også. Det ble ikke sagt at han lokket inn barnen din. Jeg trodde kanskje det var en vi... Og der stoppet play-by-play-kommentatoren vår dead in track. Han var faktisk frøs i ro. Nesten litt en lag spike på kommenteringen. Uansett. Nå har vi sett en spennende mix-up i strategi. Akkurat det Eskil håpte på. BX3, hva har de lyst til å prøve å lokke inn? Og de har jo selvfølgelig vært med seg Lulu. Tror det kommer til å bli på Tivit igjen. Så de har vel support og på Winner. Kommer til å dra ut Vel'Koz. Nei, det skjer ikke. Men holy shit! Oh my... Oh, det er så mange ord som jeg prøver å få ut mens jeg skaper... Oh my god! Vel'Koz support! Ja! Wow, denne kampen. Hva er det som skjer? Kamp 3 av semifinalen. Fyrverkeri, Eskil. Fyrverkeri er det vi skal få se. Nydelig champion plukker opp. Jeg håper ikke det rekreasjonsvirkemidlet av de spillere som har brukt i pausen her. For det her er galskap. Vi får Old Darn som skal møte Bard. De to mest trollete supportene i verden skal stå og møte hverandre ut nå på søvnerskift. Jeg nekter å tro det. Også Malphite da, i topplane for speed. For så vidt et godt valg for han. Ikke helt den carryen han ønsker å ta på, men de tør ikke å sette den på Trynemir. Og da er Malphite for så vidt et... realt valg. Skal ønske de hadde Norianna få komboen sammen med for de. Men her er det veldig mye interessante faktorer som plutselig begynner å bevege seg inn på. Det er veldig mye kult du kan få til med Sifius og Bard. Nei, men norskeren og Bard. Sifius og Bard. Ja, men Sifius også. Det er ikke norskeren lenger. Men norskeren og Bard, veldig mye kule gangs. Til og med om du skulle bruke ultimaten, lås fast til personen under, så kommer du inn via en portal. Mye kult. Det som er mye av situasjonen her nå for baklinja er at hvis de greier å holde Excel vinner i situasjonen der han faktisk greier å brenne av så mye AoE damage, men Vel'Koz har muligheten til, og overraskende god faktisk på early power spikes i lane, for å prøve å greie å skikke ut et tidlig kill du egentlig ikke forventer.
Esrul og Velkos ønsker egentlig begge to å prøve å scale inn mot mid og late game. Begge de to, veldig i og for seg. Det samme Malphite også, trenger også et par items for å begynne å komme seg i gang. Men Lions på sin side trenger ikke så mye for å få av de overraskende gangsa. Jeg har en følelse av at Biffen kommer til å se mot botlanen. Kanskje til og med den tør å sette på en lane swap. Zion fungerer godt i en lane swap. B er mye enklere for han å få farming enn det er for Malphite, selv om Malphite også ikke er så verst. Men da får du muligheten til å få en norskeren situasjon der han kan roame rundt sammen med enten både Zion og Udyr, eller i hvert fall Udyr. Skap 3 mot 1, 4 mot 1 situasjoner, 4 mot 2 situasjoner. Mye potensial for Lions om de ønsker å ta det her strategisk et par hakk videre enn bare å velge crazy picks. Det er selvfølgelig veldig mulig. Vanligvis vil jeg ikke foreslå at en lane swap kommer til å være potensielt mulig, men når de plukker opp to sånne supports, så tror jeg at denne kampen her kan absolutt alt skje. Men hva som du var inne på, jeg tror at Lions de har mer fleksible spillestil kjempes tidligere. De kommer til å være litt sterkere enn B-ekstrasende spillere, og jeg tror at absolutt de må forsøke å få den lille ledelsen tidligere. De har jo, som nevnt, både Malphite, Lulu og Vel'Koz. De får en damage, en power spike litt grann senere enn de fleste motpartene sine på Lions. Men jeg tror fortsatt at dette kan bli en veldig spennende kamp. Lions kommer igjen for kamp nummer 3 på rad og ta initiativet tidlig, nettopp på grunn av at de har sterke duelleringskjempioner. Og så kommer de til å utvikle seg der B-ekstra blir litt sterkere utover kampen, tror jeg. Men jeg er veldig spent på å se hvordan de her trollpiksene. Og det verste er at jeg blir ikke trollpiks heller. Jeg vet, norskeren har cracket mye bard. Man kan si det så, man har aldri sett en god bard spilt i competitive play. Nesten ikke engang solo-queue, sånn i og for seg. Når du får en bard, så er det alltid sånn her, gud, en bard. Men det er mye potensiale i den champion her. Når folk begynner å skjønne seg ut for hvordan man kan bruke det. Jeg tror kanskje vi må se til Korea først, for hvordan de kan prøve å løse det inn i ulike komposisjoner. Det er mye potensiale i bard. Ja, fortsatt inkonsistent. Den er litt mer situasjonsbasert i forhold til andre supporter. Det er litt for risikabelt. Det kan være veldig bra i rett situasjon, men det er liksom, jeg har lyst til å ta sjansen på om disse situasjonene kommer til å oppstå eller ei. Og det er derfor vi ikke har sett den spilt enda til noe heller. Mm. Men jeg er helt sikker på at Bard har sin plass på Summoner's Rift og i supporterrollen. Spesielt når han blir brukt i spesifikke strategiske situasjoner. Hvilke? Jeg vet ikke. Jeg er ikke Gud. Jeg er ikke Loco Doco som sitter og prøver å analysere meg frem til hvordan det er. Du er ikke vestlending. Liquid Peter som... Vestlending? Hva skulle du gjort på om jeg ikke hadde IQ og prøvde å spille League of Legends? Snack! Vi er i gang med kamp. Heldigvis er vi trøndere som sitter her og ser på oss, så vi prøver å berge litt opp for... Åh, ikke kakao! Vi er litt tryggere her og prøver å basere opp en publikumsmengde. Heldigvis er dere alle skaptrøndere også, så vi vet at vi har det alle i oss. BSC skal møte Lions. Ferdig der med dere som kommer for å se på. Se det her. Avgjørende sett. Det er 1-1 imellom dem. Alt avhengig av kampen nå. Biffen har hatt to kjempekamper, begge bra. Selv kampen de tapt, har Biffen spilt veldig, veldig bra. Greien å gjøre det igjen. Greien å prøve å snowballe rundt ulike lanes. Jeg tror jeg absolutt det virker som Biffen virkelig har steppet opp kampen sin. Han har hatt en god del kamper i de siste periodene der han ikke nødvendigvis har vært helt opp til par. Men i de to siste kampene, han har spilt så konsistent på. Han har vært på rette situasjonene. Han har gjort beslutninger på akkurat den måten han burde. Jeg ser liksom ikke for meg at han har noen grunn til å spille annerledes i kamp nummer 3. Jeg tror at, ja, Biffen virker som han er en av de sterkeste spillerne i Lions sin lineup, i alle fall i kveld. Jeg får se om han er den sterkeste, om Sandia som på papir er den sterkeste, hvis du bedømmer ut fra bare rå solo queue score, om du skulle si det på en sånn måte. Jeg kunne ikke vært mer spent i det vi håper inn her på Summoner's Rift. Kamp nummer 3, alt skal avgjøres. Og det hele starter med en kort, liten pause. Det gjør han, selvfølgelig. Alle spennende hype-kamper begynner å glede oss, og så kommer det lille øyeblikket. Der man må ha vært et par ekstra minutter. Nei, det er bare der hypen ligger og venter, sant? Den er helt der oppe. Det ligger og kribler, man har forberedt popcornet. Det er glovarmt. Så må man bare vente litt. Vente til man får drysset salt på toppen. Forbereder seg. Ja, vi har jo Hattrix i chatten, så vi har nok salt til at det ikke er noe problem. Nei, da er jeg veldig glad i deg, Hattrix. Er dette flamersom? Så jeg godkjenner friend-requenten hans faktisk på Facebook, as we speak. Oi. Såpass. Så det er ikke noe problem her. Det er om Elgon og Uggen. Elguggen. Oi. Elguggen? Er det et potensielt giftemål her? Neida, så drøyt er det kanskje ikke.
Men vi får se. Par minutter pause blir det I det vi gjør oss klar for kamp nummer 3 av en set. For Celestial Gaming sin øya I finalen. Hvem tror du det de ønsker å møte I en potensiell finale? Det faktisk litt vanskelig å si. Jeg tror ikke de har noen spesielle preferanser. De slo jo faktisk Begstre ut I 2-0 I Telenor-ligan når de møttes. Så ren nok med at de tenker, jep, de har kontroll over Begstre. Jeg husker ikke helt, de fikk vel en uavgjort mot Lions. Det endte opp 1-1 tidligere I sesongen, så tenker nok for seg selv. Hvis vi skal tenke på historienvis, så tror jeg det veldig godt for Begstre. Kanskje du har rett I det for seg. Bare av å flyte på statistikken. Det veldig spennende på her. Barden til norskeren? Det har du sagt flere ganger allerede. Og pratet om det. Og nå får jeg faktisk se det. Ja, du får se det etter pausen. Jo, men det bare et kort minutt. Men jeg ekstremt spent på å se hvor mye av treningen hans faktisk overførbart direkte ut nå. Når det official match. Han har spilt det når han har blekket ranked 5 tidligere. Mm. Det litt sånn som jubel, så spiller Phil. Du ser han spiller det hele veien gjennom Ranked 5s, prekker det kjempemasse, men får egentlig aldri muligheten til å spille det I competitive play. Så man får liksom aldri sjansen til å bedømme hvor bra egentlig denne Phil-stikken. Selv om vi alle vet at den godlike. Og det det jeg håper litt nå for barden til norskeren, å ta ned en av dem som kan dra fram med en godlike bard. Og så den her velkåspikken da. Axel Winner, han jo en sånn support som spiller mye sykt. Han hadde mainet Vegard før changeren kom inn, de massive main changeren, og da måtte han bytte litt bort, tror jeg, hvis jeg ikke tar helt feil Vegard. Fordi stønnen ble plutselig litt unreliable, og du kjenner ikke helt de punktene som du ønsket. Så I stedet for, fokusert på Blitzcrank, og Soraka som to av de store, nå skal han vise frem Velkås. Jeg gleder meg. Vi har allerede skjønt fra tidligere at vinneren har en championpool som virkelig underholdende å se på. Jeg håper virkelig at han bare magisk sett drar ut denne fantastiske Vegard en gang. Men Velkås... Jeg tror definitivt det kommer til å bli en underholdende prosess vi kommer til å se foran. Nettopp hvor mye harass kommer til å få ut. Vi vet at han var Big Fat and Black, de har en del trening. Synkroniseringen deres I to første kampene var ypperlig. Selv om de faktisk tappte first ball, eller første kill I lane begge ganger mot Lions. På grunn av gode gangster selvfølgelig. Falt de jo litt tilbake I lane og hensvis I forrige kamp. Det var jo en 40 CS lead I midgame blant annet. Nå du I tillegg med å telle med, for det var en Relic Shield den gangen over på norskeren på Threshen. Så den var en større CS-gap enn egentlig så ut som der I botlen. Du gjorde fortsatt en god jobb. Du gjorde fortsatt en god jobb, selvfølgelig. Inntil Big Fat and Black plutselig begynte å bli plukket I egen jungel, for da man skulle ned og farm Grump. Det var kanskje ikke helt nødvendig, men på det punktet. Man kan argumentere at den kampen allerede egentlig var ferdig. Ja, det var litt det. Lions spilte veldig godt, og de klarte rett og slett å virke så de knakk Begstre I kamp nummer 2. Men jeg tror ikke det skal så veldig mye å gjøre. Jeg tror kanskje I hvert fall at Speed har vært en veldig trygg champion denne gangen, så fungerer veldig godt. Så ut at han slet veldig mye på Trøndamer. Nesten alt han forsøkte å gjøre ble han skjøttet ned. Jeg ser ut at folk begynner å tenke ut hva taktikken å gjøre mot en split-pushing Trøndamer. Jo, Lions, de bare lå så mye press. Men en gang de så at Speed var I en lane og prøvde å split-pushe, gikk de all in. Prøv å pushe opp midten. Men du kan jo gjøre det, fordi du allerede har dyttet hardt ned på en trynd. Du har kontroll over wave management, hvor langt det dyttet for, hvor langt kan han nå counterpushe, hvis han fortsetter å gjøre det ut, I tillegg til at han allerede ligger 0-4-2, etter rett sånn I power, så han har ikke den styrke som skal til for å få splitpushen helt gjennom. Det var mye enda tidligere, når Biffen kommer inn, tvinger ut for å prøve å få med. Han prøvde jo to ganger tidligere, uten suksess også. Prøvde å tvinge ut flashen nå igjen, I stedet for så ble det bare at de greide å trade ned trynda. Så han ikke greide å få noen early kills remsis mot en Sion I lane. Denne gangen, Sion mot Malphite I top lane, blir ikke så mye action mellom de to, for å si det sånn. Nei, det nektig å tro. Men det kan bli action hvis det blir en potensiell lane swap. Men jeg vet ikke om jeg kan være så heldig at jeg både kan drømme om en lane swap og en bard I samme spill. Jeg tror jeg allerede ser for meg hvordan kampen kommer til å være. Det kommer til å bli en ganske standstill mellom Dipsy og Speed. Jeg tror ingen av dem kommer til å ha spesielt store potensiell for å gjøre store pushes. Men så har vi jo tillegg botlane, Big Fat and Black og Winner. To ganske pokey harass, veldig aggressive, en aggressiv duo mot Sifius og norskeren. Jeg synes fortsatt denne bard kan være litt problematisk hvis de blir overpushet tilbake. Møtets hastighet blir styrt, gamepace blir styrt av... Begstre I botten. Det kommer til å bli så vanskelig for bare å faktisk få ting gjort. Man får ikke utnyttet noen av skillene sine, hverken muren eller denne tunnelen, eller
stønnen sin på optimalt vis, og de kommer til å bli skubbet tilbake. Du vet jo også at Kalista liker å ha litt spillerom på, bli skubbet under tårnet. Det farlig, så Lions, de må egentlig prøve å skubbe litt frem i botlane, men det så vanskelig mot en Ezreal og Vel'Koz. Det veldig, veldig farlig. Hvis noen lurer, så venter vi fortsatt på beskjed fra lagene for å være klar. Det har vært teamspeak-problemer for BX3, for dem som vil lure på det, hvorfor vi fortsatt sitter og venter. Og fortsatt, så vidt jeg vil husker, så hvis det noe dere har muligheten Twitch-chat til å gå bananas for å prøve å finne ut av hvorfor vi egentlig ikke kommer inn i kamp. Bare klikk helt, skap full rebellstemning, full Star Wars-stemning. Jeg regner nok med at det noen fans av de ulike lagene sitter i chatten. Jeg synes jeg ikke meg. Dere skal ta en liten shout-out til hvem dere tror kommer til å stikke av med finaleplassen mellom disse to lagene. Ja, og så som plutselig Tivity gav skjema at det en remake. En remake? Ja, ja, da får vi bare hoppe oss ut av gamet for å få det. Derfor pausen står og går. Det blir bøgget opp litt bare på serverene. Det forklarer hvorfor pausen er så lenge. Det gjør det. Så da er det bare at vi smeller oss ut derfra, og så hopper vi rett inn i nytt game. Det er bare å følge etter her også for full produksjon, så er vi det. Så kommer vi inn. Ja, da er det vel forhåpentligvis bare et par minutter igjen, men vi sitter og venter når vi først får en kamp nummer tre, Eskil. Så skal det ikke skje for fort. Forhåpentligvis ikke. Det ser ut som vi skal være klart å hoppe rett inn i hvert fall, så nå er det bare å hoppe rett gjennom den lille delayen som er. Så det er 10 minutter, så kommer vi til å være klare til å hoppe igjen i gang. Vi liker ikke så godt når det bugs, men vi liker veldig godt når det bards. Når det Vel'Koz. Bards har vel alle betydninger for deg i verden, Eskil? Magical Journey, OP. Jeg kan ikke teksten til Aladdin på norsk, men jeg kan på engelsk. Hvis plutselig når det begynner å skje, så kan man begynne å synge litt med. Kan vi få en liten forsmak? Nei. Nei? Nei, det kommer ikke på tale. Sikker? Jeg lurer på faktisk om man skal bruke et par minutter bare på å varme opp sangstrupen. Jeg synes du har varmet opp i to lange kamper allerede, Eskil. Jeg synes, Jeg vet ikke om det er for det beste for sangen eller ikke. Jeg tror bare Twitch-chat må forberede seg på at det blir dårlig stemning for hodetelefonbrukere over hele Norge. Men det må ikke bare være forberedt på, for Bard henter ut galskapen i meg. Det gjør han. Galskapen jeg er fryktsom, må jeg kjenne. Stemmer det. Stemmer det. Eller er du bare en kar som smiler mye? Ja, det stemmer, forstår vi også det. Men du skal være redd når du møter meg på gata. En skummel mann. Ja. Svær og... Ja, det er god grunn for å være redd. Litt som Henrik Svetsor Årdal, rett og slett, som du møter på. Skal bli litt redd når du møter Henke. Da mener jeg topplaneren for Endurance Gaming her, altså hvis svær mann. Så er vel du et hode lavere og tre ganger tynnere armere, Eskil, har du ikke det? Spørs om du ser på kun det fysiske, eller føle nærværet av en frykt som... Det handler om sjelen. Ja, jeg håper i hvert fall det. For hvis ikke, så er det ikke så mye grunnlag for å være redd for meg. Men det er trivelig i hvert fall, hvis noen plutselig møter rundt omkring. Veldig artig, for eksempel, på The Gathering. Møte litt folk rundt omkring, forskjellige folk, og bli kjent med folk rundt i miljøet og tidsmannet. Sånt er veldig artig å... Teaterium, det tror jeg får veldig mye av spillerne og for lagene. Tresil Gaming var jo der hele laget, da fikk jeg møte mye forskjellige fans som plutselig går litt rundt og prater, og plutselig heier på Tresil Gaming fra stansene når det var turnering og sånn. Altid artig. Det er jo selvfølgelig spennende når du har et miljø, du klarer å bygge det opp. Folk begynner å bli fans, ukjente folk kommer bort og slår av en prat. Du må innrømme at det er jo helt vanlige spillere, disse proffe norske spillerne, og de er ikke redde for å stå slå av en prat med folk. Det er et koselig gjeng, så neste event dere ser, og dere ser noen av disse gode spillerne. Ikke nøl med å gå bort og slå av en prat, det er så hyggelig alle sammen. Litt, smaker litt salt noen av dem, men... Sånt skjer. Her kommer de trollbansa igjen og bare pick and ban i det vi for en gang skyld ser tunnelen i ND. Vi ser muligheten for å få kampen. Du ser tunnelen til Bard i... Poeng. Jeg kjenner at jeg gleder meg litt for mye akkurat nå. Jeg bør bare sakke litt ned og prøve å ro litt ned før kampen går i gang, så det ikke blir for mye hype kommet inn her. Kanskje bruke opp all hypen. Nesten så holdt over Aatrox i øyeblikket, og da hadde jeg ikke vært hyped, for å si det sånn. Det var nesten like ille som Taric. Tenk om remaken av på grunn av at Bard var feil valg. Nei. Det er aldri kommet på tale. Da hadde du bare droppet mikrofonen og går stormer rett igjen. Plutselig hadde det ikke vært det å se finalen lenger. Jeg tuller selvfølgelig. Når det er Lions mot BX3, kjempe om plassen i finalen, kjempe om dirty e-sport monies, da er det viktig å grirkelig vise ut. For dem som sitter og ser på og gjort det gjennom hele pausen,
1-1 er stillingen mellom de to lagene i best av treen i semifinalen. Det er norsk League of Legends på sitt beste. Og vi har klart å komme rett inn i game. 3 minutter. Jeg counter han. Spring og lag deg popcorn. Lag deg litt te hvis du fan av det i stedet for. Ta et par raske push-ups for å komme inn i varmen. Og så kroppet hendene et par ganger kort sammen når du sitter hjemme i stua. For det laget du heier på. Nå skal jeg ikke bedømme deg til å plutselig si ut et lag du heier på. Men er det et champion-valg du plutselig heier på? For eksempel for... I denne kampen? First Blood. First Blood. Det nevner du. Jeg har jo allerede sett møter mellom Sunny og Tivity på de to championene. Lulu mot LeBlanc. Og jeg tror at heller ikke denne kampen kommer til å bli spennende. Top lane, nektig å tro. Men det er bot lane. For en gang selv bryter jeg forbannelsen. Jeg sier aldri First Blood i bot lane. Det er vanligvis du som får den jobben. Men nå har jeg troen. Jeg tror du kommer til å sette seg på at det er Lions med Baden som kommer til å starte først, men jeg tror aggresjon velkås. Tror jeg liker litt bedre enn Bard. Det, veldig spennende. Det blir BX-stress enn bort inn, da først Bard. Ok, veldig spennende. Chatten skal få lov til å få et par øyeblikk også der dem og prøve å kode først Bard. Og så... Smiley. Spør meg da. Hva kaller du? Bard. Jeg får ikke tid til å spille spørsmålet ferdig en gang. Nei, Bard. Det blir bra for først Bard. Ikke noe tvil om det. Bare Bard. Ikke botlane, bare Bard. Det blir en assist på Sifius da. Kanskje til og med Biffen som er med her og leker. Hvor blir det på Magical Journey? Jeg tror faktisk det. Magical Journey. Jeg gleder meg fortsatt med en gang. Hvis han får First Blooden, skal du jagge meg synge den sangen, Eske? Nei, det er ikke på Kill. Det er kun på Magical Journey man får lov til å synge på Bard-sangen. Ja. Og det er kun hvis folk blir med i portalen. Hva hvis han får Kill med Magical Journey? Ja, da... Da gjør det ingenting. Stående ovasjon med full sang. Da skal jeg hente inn mannskore. Sølvguttene skal jeg hente inn da til å stå og synge på norsk. Og litt nynorsk. Det har jeg litt lyst til å se. Det har vært drømmen, hadde ikke det? Ja, det er det. Jeg sang faktisk i et mannskor en gang. Og det var bare en sånn køddegruppe. Vi var en gruppe kompiser som... Der noen hadde sånn kristen bakgrunn, så de hadde litt korerfaring. Og en som var skikkelig pro til å sette sammen stemmer og sånn. Og da sang vi I'm gonna altså, make a man out of you fra Mulan. Hvorfor overrasker ikke det? På norsk. Hvorfor overrasker ikke det? Det er det mest badasset jeg har gjort i hele mitt liv. Jeg har aldri hørt en bedre versjon enn I'm make a man out of you. På norsk, vel å merke. Det var helt jævlig å høre på, men det var helt konge. Hvordan forventer du at jeg skal reagere på dette, Eskil? At du slenger en sånn bomba, Eskil, i mannskor? Nei, jeg har verre bomba. Men vi skal ikke slippe alle på en gang. For vi har en større bombe i gamet, at Bard faktisk skal spilles i semifinalen. Avgjørende kamp. Så blir plutselig Bard hentet inn. Det er liksom sånn, i siste kamp så ønsker du å hente inn OP strats. Og jeg velger å tenke at det er akkurat det de har gjort. Hente inn Bard OP, sette den inn på summonskift, og vise frem at det er sånn det faktisk skal gjøres. Madlife kjente å se den kampen her med VODs, og innse det er sånn Bard skal spilles. Kanskje, men... Mannskor! Nei, det er ikke så viktig i det hele tatt. Jo, Eske, dette her skal vi utforske i løpet av den nærmere streamen vi kommer til å ha i fremtiden. Nei, det tror jeg så absolutt ikke. Vi skal se League of Legends også i Sigma fremover. Neste helg så er jo finalen. Det skal foregå 3. mai. Tar jeg ikke helt feil, så er finalen i League of Legends. Følg med da for å se hvilket av de to lagene her som skal opp mot Celestial Gaming. Der går rollerscreen. Vi hopper i gang på summonskift. Jeg er mega hyped for å se hvordan det faktisk kommer til å utspilles med de to lagene. Vi har allerede callet First Blood. Hent mora di så hun kan være med og sitte og se på. Prøv å la oss se hvorfor League of Legends faktisk er det mest awesome du har gjort i hele ditt liv. Mest awesome? Fremtiden. Jeg skal, dette er fremtiden. Ja, et par år i hvert fall. Et par år. Et par år er fremtiden. Ja, det er jo for så vidt sant. Det er en del av fremtiden, det også. Men akkurat nå så er det her alt eller intet. League of Legends, det er ære, det er hype. Det handler om å bli pro, det handler om å bli... Om ikke en bli Nuke Duck og Alan Holm, så blir like god som i solo-Q. Nei, Eskil. Bedre. Eller bedre. Bedre. Det er også et bra mål. Vi ser hvem av dem som kan gade da, mann. Vi ser akkurat her Tivity, en av dem som har sjansen. Legg ned innsatsen også for å nå nivået. Mann imot han i midlane, også tilsvarende mye hype og potensial rundt han, Sandia. Og det som er litt synd akkurat det, du vet at Riot nettopp slapp informasjonen at han skal ha altså Nordic Open. Åh, jeg gleder meg allerede. Det er det så som, mange kandidater fra det Norge. Det som er synd, er at blant annet Sandia, norskeren som spiller akkurat nå, er for ung til å være med i turneringen. Det er en 18 års aldersgrense for å være med i turneringen, så Lions må dessverre finne et par subs for å få lov til å være med. Den er litt trist.
Ja, det er litt synd. Jeg vet ikke hvorfor de har satt 18 som full grense, men de har følt LCS-reglene rett og slett og gjort det så. Enda en pause! Dette er ikke ok. Jeg kødde, det er selvfølgelig ok. Prøv å skjønne oss på hva som har skjedd. Norskeren har litt lag. Så da vil han prøve å fikse hvorfor det er lag. Kan ikke få at Barden faktisk legger noe opp. Det går ikke an. Nei, nå synes jeg vi har ventet lenge nok til å se dette oppgjøret her, men jeg kan heller ikke stikke av med for mye tid. EOCS semifinale også kommer senere i kveld hvis dere er fan av det spillet. Klokken 8 begynner de å oppgjøre mellom LGB, sikkert en av Norges største favoritter, opp mot BX3. Men spørsmålet er, skal Rain spille? Det er faktisk usikkert. Han har jo gitt nyheten, eller besluppet nyheten at han skal være med i Scream i stedet for. Sammen med Michael Ehler blant annet og en annen merkelig gjeng, rett og slett, sammensatt. Så CS blir spennende. Dette blir enda spennende. Vi har med Bard spillende i botlane. Det kunne ikke vært mer hyped. I alle fall, denne gangen blir det ikke Renek, så vi får se den utrolig spennende velkosten. Driver Harassa som første mann ut. God start som kommer ut av Winner. Viser full aggresjon. Jeg liker det. Spillfifen som får lov til å streffe seg på antall. De første fem da. Jeg antar i hvert fall at det var fem han fikk med seg her, stemmer nok det. Fem gull ekstra. Og first hit. First hit. Ikke first blood, sånn som du har kålet. Ah, men first hit så å si like bra. Ja, det hadde enda vært så. Hvorfor ikke? Believe, Eskil. Believe. Don't believe. Ja, typisk trønder. Bare pessimister hele gjengen. Eller ateist, da. Nei, det spiller ingen rolle hva slags tro folk har Big Fat & Black. De tar en liten trade her, faktisk. BX3 og Big Fat & Black tar mye damage. Og norskeren må også danse litt rundt. Og så truffer sin egen kuse, for de lå til å legge seg litt over de to supportene mellom hverandre. Veldig sterk åpning av Alliance, faktisk. Nesten halve håpen gikk vekk både Big Fat & Black og Winner. Det er faktisk ganske stort. Ja, dessverre så er det ikke så mye potensiale der med en gang. Åh, Sandra nå flasher faktisk på level 1 for å komme seg unna. Som jeg holdt på å si, dessverre, ikke så mye potensiale, men i det jeg sier... Åh, jeg skulle ønske du hoppet på deg, Sifius. Jeg var litt redd av en eller annen grunn for å hoppe på i den norske NTF-en. Perfekt! Og da mener jeg perfekt Cosmic Binding. Jeg ser altså du allerede får se de små gledene dine av Bard. Jeg synes forløpig, det har blitt mye mer blod på tann fra begge lag enn jeg hadde forventet. Så det er store aggresjoner både i bot og midlane. Toplane selvfølgelig skjer akkurat det vi hadde forventet. Jeg gleder meg til å se hvordan utviklingen blir. Vi vet allerede at Biffen har blitt veldig glad i å ganke han. Han har vært veldig effektiv de siste kampene. Lifting har vært litt mer tilbakeholden når det kommer til ganks, men da hadde han jo så å si Maokai også. Se om det blir annerledes med Rek'Sai. Skal bli spennende å se utviklingen. Ja, får se hvordan den går da. Se så hardt den trader TVT med en gang smeller på Ignite og sikrer First Blood i midlane. TVT, Sondre Ovdal tar ansvaret for BX3. Der ser vi TVT, tredje kamp på rad. Han er faktisk et steg over Sandia. Alle tre rundene har han fått den fordelen, og First Blood så tidlig på egen hånd kjøtte ut Sandia. Wow, det er godt spilt altså av TVT. Den timen som ligger etter bakhånd får seg flashen faktisk, men her er også da lifting med. Oh, I can show you the world! Oi, oi, oi! Og da hopper de rett inn i Biffen i stedet for å se Big Fat & Black må flashe ut med en gang. Og det er akkurat den trøngen han liker å se Biffen. Prøv å få seg på Big Fat & Black. Har de skaden som skal til da. Sifius får med lifting. Og det ser der får med seg Big Fat & Black i tillegg. Lions med double kill i botlane. Wow. Eskil, jeg tror du må synge. Det er Bard hype. Og se nå, Eskil finner også sittende fatt alene. Skal det bli enda en kill da. Det er Sifius tar med seg nummer to. BXC må passe på nå. Prøv å ro ned og ikke la dette scale plutselig ut av kontroll. For Bard har 3 assists på 4,5 minutt. Jeg tror du har lovt oss en liten sang, Eskil. Det der var nydelig spilt som kom ut av denne innsatt. Bard klart å redde livet til Sifius. Og så Bekstad så ut at Nølt bare, oi, hva er det som skjer? Ok, vi bestemmer oss for dette. Men litt for sent, og så blir de fanget. Det var Biffen du kunne klare å assistere. Og de hensker på trekens. Det der er de perfekte mindgame også, sant? Norskeren går lav, tar Magical Journey ut derfra for å prøve å komme seg bort. Bang! Der står Biffen og venter. Forster flashen til Big Fat & Black med en gang. Og det er Big Fat & Black som bare blir for ivrig. Lifting følger etter. Jeg skal vinne følger etter. 3 kills. Bang til Lions.
så nesten ikke at Bergstrø, de ante ikke hva som traff de når Bard traff på. Jeg nekter å tro at det kommer til å gjøre det bra, men sørt at dine håp, Eskil, for kampen virkelig har spilt en viktig rolle så langt. Få den store ledelsen i botlane. 2-0-1 på Sifis og 0-0-3 på norskeren. Allerede. Ja, det er noe vi får se da, om de greier å utnytte denne fordelen aggressivt i lane. Se Sightstone allerede ferdig med en gang på Bard på 5 minutter med first backcard i Sightstone. Det er ikke en dårlig start med BF-sword allerede, også da 5 minutter BF-sword. Ingen altså i verden kunne drømt om en bedre start enn det. Ja, så har vi fortsatt TVT som har en god fordel i mid, 2 leveler over Zhandia, og farmen har doblet seg 20 CS-ledelse. TVT har nesten dominert Zhandia, så den ledelsen til Lions i botten har ikke nødvendigvis så mye å si, fordi TVT kommer til å herje. Det er den store fordelen av meg, i hvert fall, at TVT også har skaffet seg en lead på den andre siden, så at du har noen ting som går veldig rett på BX3 på motsatt side. Spørsmålet nå, Big Fan of Black og vinner. Jeg ønsker egentlig begge til å komme seg ut til mid og late game, Big Fan of Black. Trenger ganske lenge for å få skjela seg opp, faktisk. Så jeg håper da virkelig at det her, for demmers del, ikke rammer at her blir vi smekka ned i lane, som det nå er potensialet på, med et BS-ord allerede ferdig. Jeg liker veldig godt på biffen at han fikk faktisk kill og 2 assist med assistans der nede. Så mye guld på tidlig på den jungler, sånn at han får sånne items han har nå. Allerede fått bygd opp Barmis Cinder i tillegg til en Stalker's Blade. Det er så mye guld. Han kommer til å få så god klærrate og kan assistere teamet sitt mye mer med ekstra skade og assistanse. Det er veldig sterkt for Lions. Biffen, som allerede har vært en sterk spiller i 2 første kampene, ligger veldig godt an til å holde dette gående inn i denne tredje kampen. Og her nå det punktet. Når botten faller så bak, når du har en Bard, så åpner du plutselig for å få veldig, veldig gode ganks inn. Da har du muligheten for å få Bard kommende med ta Magical Journey. Plutselig så har du en udyr på baklinja, for vi vet at Big Fat Black, han er ikke fresh. Her ser vi den prøve seg. Prøve å låse en XL vinner. Han dodger fint i første omgang. Oi. Men han har for mye damage, Sifius. Da vil jeg kill nummer 3 speed. Prøve å få seg fram. Han får faktisk sikkert killen på Bard. Han har hatt sin egen ultimate. Men ser han ikke greier å få seg ut derfra. Stoppable Force. Og jeg vil si at det der er en stoppable force. Double kill på Sifius. Double kill på Kalista. Jeg hadde kommet til å skjelve i buksene, hadde jeg vært BX3 nå. Åh, det er så farlig. Sipius med 4 kills, 20-tatt minutter. De ser ut at de får seg dragen nå gratis. De har vært så effektive i botten. Det er faktisk bare som fungerer. Du så nøyaktig hva de gjorde der. Satt opp en Magical Journey gank i lag med biffen. Og igjen klart de plukker opp et kill. Kommer teleport inn fra begge topplanerne. Men Lions var allerede i så god posisjon, for de hadde nettopp tatt ut Winner. Det er ekstremt viktig. Prøv å få en shutdown på Sipius. Prøv å håpe at de går for aggressivt her. Det verste er at du ligger så langt bak, da ønsker du egentlig bare å spare alt av penger for å prøve å få items av og hente deg inn tilbake igjen. Men det er faktisk viktigere med wards enn noensinne, for ikke å bli funnet med de samme type gangsa. De samme type tower dives da, som de har tilgjengelig og muligheten til. For Bard, han kan nå springe rundt, plukke opp chimes, løpe overalt, plutselig kommer det 2 mann ned. Det ekstra kommer ikke til å se etter aggressivitet i botlanen. Men det er egentlig det han bør. Prøv å få en shutdown på Sifus. Ja, absolutt. Så langt ser det ekstremt sterkt ut for Lions, og plukker opp så mange som har dominert botlane. TVT holder seg fortsatt i kampen. Han har fortsatt den CS-ledelsen over Zhandia, men det er usikker om han klarer å bære differensen av denne utrolig sterke botlane til Lions. Vet du jo hvor aggressivt Big Fat & Black og Winner vanligvis spiller, og nå ser de tunge til å være så superdefensive. Her prøver han å se om han kan finne mer og ekstra vinner. Han har flashen sitt tilgjengelig. Hoppen fint unna også da. Det er han dodger fint Sifius. Ta seg med Magical Journey for å unngå å ta mer poke enn nødvendig. Det fungerer veldig godt for dem også. Veldig godt. Det er nesten bare å si det mildt. Ser at han har mye bedre kontroll over Bard enn jeg nesten selv hadde forventet. Og ser alene. Det er Sifius som danser fint i mellom det som finnes av CS. Har du skaden da? Bommet på Q-en. Da fikk jeg range-skaden helt nok. Og da Sifius må du bare prøve. Trekk unna. Lifting flasha for å få CS-en av der. Bommet så vidt på Sifius. Jeg vet nesten ikke hva man skal si, Eskil. Så langt fungerer det strålende for Lions. Selv alene hadde kommet en flashgank inn fra lifting. Fikk ikke gjort noe. De reagerte lynkjapt, og Sifius klarte å redde livet sitt. Du må tenke på at bountyen hans er veldig stor, så hvis ikke lifting fokuserer i botten nå, jeg ser ikke noen grunn til at han ikke skal gjøre det. Det er så mye gull å hente da, hvis de får det til. Men det er ikke lett heller.
det som er veldig synd også når lifting kanskje ikke har den beste dagen på jobben. Vi vet at han så vidt kun kom seg opp for å spille kampen rett på forkant. Han var veldig opptatt, tror jeg, i forkant av kampen. Her ser du det bordet som kommer på nytt igjen. Det er Biffen som er med ned for å prøve å se om han kan ta med Knus. Vinner har ikke flash, sitt fast helt øynene på frontlinja. Eneste håp er om han skal greie å drepe norskeren da. Vi får etter Black han er frem og ser på det. Han får seg ut i tillegg der norskeren. Vi får etter Black. Han har så vidt ult. Kan du rekke det da for å få Tursup Barrage på norskeren i bakgrunnen? Norskeren i bakgrunnen, han er bevisst på det. Bommer så vidt på Tursup Barrage. Jeg må tenke på at alt gullet er nå samlet på Sipius. Det er kanskje ikke katastrofe hvis Speed sin fokus er rett i teamfights. Klarer han å treffe Sipius, så kan det bli bra, for det har jo den fantastiske ultimate knock-upen. Men fortsatt å ha en 5-0 Sipius, det er så farlig! Ja, lifting tvang faktisk flashen ut fra Sandia i midd der. Det kan gi potensialet for å komme tilbake der senere. Men du har helt rett, 5-0 Sipius. Kjempefarlig. Det er nesten så du ønsker å begynne å tenke at du kan gå. Så han faktisk går for Bloodthirsty first her, det er ikke nødvendigvis imot på noe som helst vis. Da gjør han mer åpninger for at Bard kan være rundt omkring og roame, mens han bare holder god system og holder seg inne i det. Hadde ikke overrasket meg heller hvis han gikk for en rask runes for å få muligheten til å dykke så hardt han bare ønsker her. Bare se på... det her er gode kombinasjoner for Axel vinner da, imens. Det å lå Sipius fast, det her er akkurat det de ønsker. Så lenge du ikke blir funnet med en mye sterkere Sipius som ser den skaden han får på Renten også. 1, 2, 3, double kill! Enkelt fordi... får svart igjen Tibeti i midlanen. Veldig, veldig viktig for BX3 sin totale gullmengde at han greier å få med seg kills og outscale. Men Sipius... 7 kills og 1 assist. I en 1 mot 2 situasjon så gjør han det så sterk. 200 kills. Se på itemene og BF sword, Vampiric Scepter. Det var nesten ingen item som skulle ut av Big Pipe Black. Nå fikk han seg en pickaxe, men... han kan nesten ikke gjøre noe, for det er så syke pengesummer som kommer ut av... Sipius 2300 gull for ledelse. Nesten det dobbelt av gull på 12 minutter. Og det er akkurat det Ezreal ønsker å kjøpe og være ganske grådig. Få items som gjør den veldig godt med en gang han får man-immune sitt her. Får flere løs visper også. Poken han da får ut, kjempesterk, men de lar han ikke komme til det punktet i det hele tatt. Og med 6 defs imellom de to botlanerne. Det er BX3 her. I tillegg til å ha falt litt bak i farm i topplanen. Det blir en tøff dag på jobben for BX3. Tivity har en kjempejobb som kaptein for å prøve å holde gutta dine inne i det her nå. Jeg vet nesten ikke, jeg har nesten ikke ord. Det kunne ikke gått bedre for Lions sin botlane. Sjelden man ser at ting går så bra for noen. Spørsmålet nå er hvordan tar du shotcallinga for å prøve å holde laget ditt rolig, for å prøve å få dem til å ta de riktige beslutningene, og så da til og med prøve å vinne et par av tradesene de får seg imellom. For akkurat så langt, så greier de ikke å outrotate og uttenke norskeren sin bard. Magical Journey. De har ikke greid å funne et godt svar for det i det hele tatt. XR vinner Big Fat & Black. Det faller litt tilbake på at de ikke har hatt god nok vision i de områdene rundt sin egen botlane. Her ser vi også norskeren da prøve seg mot midlane Tivity. Fint dodge der ut fra Tivity der. Blir ikke låst fast mot veggen. Norskeren er ute og leker. 24 chimes han allerede har fått faktisk. Ganske bra det. Men nå er en bard på 13 minutter. Fortsatt synes jeg er interessant at selv om Sipius har fått så mange kills, så ja. Farmen hans er ikke noe særlig mye å skryte av. Det er faktisk det. Har Big Fat & Black fint klart å følge, men den gule kill-ledelsen i seg selv er alt for massivt at det egentlig har noe å si. Men jeg ser at de begynner å legge press i. Det er tårn de går på Lions nå. De vet de har en god ledelse med den sterke Sipius, og det er det de prøver å tjene på. Rotasjonene og på botten. Veldig sterk beslutning. Prøve å få oss å øke ledelsen så mye de kan før BX3 begynner å jevne ut forskjellene. Ja, og ikke minst det de ønsker å se bort fra her Lions, er at BX3 har veldig bom på kombos akkurat nå. Hvis de greier å få en teamfight, spesielt rundt Dragon, nå er det jo Dragon som er oppe akkurat nå. BX3 vet at vi ikke er i nærheten av å være sterke nok for å slåss rundt Dragon. Men hvis BX3 kan få bom på komboene, få speed som hopper inn med Unstoppable Force, direkte inn i Wild Growth etterpå, får double knock-up på de, imens du har en XL-vinner på bakgrunnen som står med Disintegration Ray. Det er da du plutselig får muligheten til å jevne ut, og ikke denne damage-frame spiller noen rolle. Veldig merkelig er det her for XL-vinner, men... selv om han kan greie å holde seg tilbake, og likevel prøv å holde midlanen trygg. Du har ganske bra clear med Lulu. Det er kanskje en av de store fordelene du har her. Må tenke over hvor utrolig sterkt... Biffen og norskeren blir begge med lifting. De lå fast også mot tårnet, ser som å være plukket opp igjen, så det er Sipius! Så får plukket med seg en kvill efter også alene mot midtårnet. Ikke helt nok skade til å tørre å stå igjennom damagen. Det er spørsmålet for dem, hvordan det er å trekke seg ut her. Ja da, litt healing og speedboost også fra Bard de hjelper på.
Jeg må tenke på hvor sterk Activity har gjort, og han er 40 CS for han, og 2 kills over Sandia. Det går veldig godt for dem, men 8 kills på Sifius. 8! Det er så cirka 160 CS, bare de 8 killene. Jo, det er det. Big Fat and Black har hvertfall fått ferdig manamun nå. Da kan du plutselig begynne å se etter litt mer power spike, spesielt med en gang du får gjort den til Muramana. Du får virkelig damage fra det i bakkanten, men det er helt rett. Det er lenge til den power spiken. Og der er også utfordringen at det er ingen assassins på BX3. Du har liksom ikke noe håp til å desperat greie å plukke Sifius om det skulle komme til teamfight. Du må rett og slett prøve å få bombe og komba han ut. Spesielt med speed som skulle treffe ham hvis du stopper på. Det er den ene tingen du har gående i din fordel. Med speed også. De har flere. De har jo selvfølgelig TVT. De har jo også CC, og de har så å si lifting også. Så mulighetene er der selvfølgelig, men alt handler på speed selvfølgelig. Han som er den eneste ordentlige CC'en som kan deale med Sifius. Så de må bare dra ut kanten. Så absolutt. Håper at den her double poke, nesten triple poke hvis du teller med Lulu, skal greie å gå til damage-fordel, og at den da ikke skal greie å få de engagene de søker og går etter. Men, ja, det er mye frykt, spesielt også når Bard har den muligheten han har til å plutselig slenge ned Tempered Fate, som er hans ultimate, og da lås ned en spiller eller to, til at det plutselig da, når han våkner opp igjen, så er det 3 mann som i stedet for det der til å poppe rett på, og han er tilbake. Åh, sånn det er han ikke. Uten skade han heller, for så vidt. Da er med mye på Tivity også når de prøver seg på. Her er det lifting. Lufen er litt for langt fremme. Ganske lett for han å få tunnelet seg bort, men Kleins, se så mye press de legger på dem hele seg. Tilbake rolig på noe som helst viser her. Ønsker å prøve å få en vision spesielt rundt midlanen. Han vil ha mye fokus på å få ned denne ytre turreten. Nå er det litt mer åpent for dem at de kan begynne å roame rundt kartet. Ser at både norskeren og Biffen har begynt å bevege seg opp mot topplinjen. Ja, det er der ting muligens kan skje. Vi ser jo aggressivt Ipsy, men jeg tror fasen ikke dette er den rette plassen de bør fokusere. Nei, det er jeg helt enig i, spesielt når han har Stoppable Force helt klar. De må gå for å få en shutdown på Sikkes. At det er veldig mye penger å hente av det. Åh, norskeren blir så vidt unna. Får ganske fint komme seg unna der da. Hose ulte 4 mann satt på ulta gjennom Estrom. Spiller ingen rolle. XL vinner. For endelig plukket med seg en kill i siden favor og for å få litt gold. Der ble rett og slett Lions litt for grådig på posisjoneringen sin. Var litt for dypt ute uten vision på BX3-medlemmer. Ja, nære på BX3. Plukker opp verdifull gulldifferanse, så de absolutt trenger de. 3500 gull bak. Prøver kanskje å få et tårn, og det ser ikke ut at Lions er i posisjon i det hele tatt. Så de får disse små bonusene de absolutt trenger, disse små objektivene for kartet. Men de må ikke overexcelle. Ja, her ser de da, etter å se hva de kan få til. De hører at Deepsea play fra bakkanten. Spørsmålet, hvor er nå ser jeg etter? Han treffer rett på Tivity, og da Sifius skal være da mer enn nok skade. Det er Sandia som tar med seg Sifius. Da har han muligheten til å prøve å presse dem av midlane. Så Sandia med en gang beveger seg ned der for å blokkere dem av. Litt for langt rundt med minnes til å komme rett på tårnene dessverre. Men Siegen er i gang. Ja, Siegen er veldig hardt i gang. Det er så vanskelig å prøve å håndtere den Sifius. Prøv hardt, men... Åh, se liftingen når CSM begynner å komme inn alt for mye damage. Sandia har sin andre på bare 1 minutt. Den leter videre opp og ser hva norskeren, så jeg er veldig fornøyd med å spille til Bard på Magical Journey. Kosa skal se om han tar en runde til inn, bare for å ha det litt ekstra gøy. Det er kos når du får legge deg med litt mer... Å si at det er litt troll av champion, jeg tror. Exhaust på Sandia vinner, han er frem for å prøve å se. Får seg flashen av, spørsmålet nå, speed. Har ikke stoppet Force helt enda, men Force har likevel flashen på Sifius for å prøve å komme seg bak. Bard, ikke noe form for mulighet til å prøve å låse dem ned, da får de shutdown. Ja. Men det er tidligvis å få egentlig ikke det de ønsker. Norskeren blir også låst ned i bakhånd, ingen mulighet til å komme seg unna. Der på BX3 begynner å løsne litt på Lions. Alt for grådig akkurat noen bevegelser de bør ta rundt Smiley. Ja, litt igjen faktisk. De hadde lyst på det innre tårnet, men de ble overstyret litt igjen. Og BX3 leste situasjonen rett. De fikk shutdown på Sifius og plukket ut norskeren. Men de klarer å ta ut et innre tårn og så å si uten protestene. Dette er akkurat det BX3 tenkte. Vi ser gulledet som var på ca. 4000. Nå er det bare 1000 etter den gode counterspillet som kom ut av BX3. De hentet seg inn, og de fikk den verdifulle shutdown på Sifius. Det var akkurat det de trengte. Og nå begynner gullet å gå tilbake i deres favør. Du ser allerede hvor veldig sterk Tivity er. 45 CS-ledelse over sin motpart Sandia. Tilliten begynner å få kills. Dette er bra. Ja, veldig også de er rundt og ser Sifius.
Det er første gang der han har spilt eksemplarisk så langt hele veien, spesielt når han greide å plukke meg ut og overleve duellen som han fikk en dobbeltkill på senere i botlanen. Han har spilt veldig godt i kombinasjonen der. Ble plukket der med å være litt for langt fremme, og det med linesisten helhet, BX3. Det har fått lov til å utnytte de 5-mot-5-fordelene som laget har muligheten til å tilbringe inn, spesielt nå, også når han begynner å få et par items på seg. Rek'Sai og Speed. Shadow blir veldig, veldig tanky. Nå har han muligheten med Lions. De sikrer seg så drage nummer 3. Lykke for det. Når du ser over statslisten til begge lagene, det er jo bare Siphyo som er en virkelig stor trussel. Det kom til en god del assist på både Biffen og Norskeren, men det er bare Siphyo i gullmessig som har den gigantiske fordelen på læringslaget, og med rett prioritering av BXT, skal de kunne klare å kjøtte det ut, for de har flere spillere som er ganske sterke. De har mulighet til å komme tilbake i fighten, så lenge de klarer å ta ut Siphyo. Minimum sin posisjonering har mye å si. Sier jo det sitt at når Siphyo, når AD-carryen har 100% kill participation, det er gjerne jungleren eller supporten du ser har så høye prosenter, men nei, det er faktisk Siphyo som er på 100%. Det er ganske bra. Ja, så langt i kampen med så mange kills. Det skal nesten ikke skje engang. Kanskje en Siphyo du antar at har muligheten til å få med seg så mye assist rundt omkring, hvis det ikke skjer noe i lane phase i de andre lanes. Men at Siphyo har det snakket til hans ære rett og slett så langt ut. Og nå spørsmålet Lions med tre drager. Så ikke at du plutselig da kan begynne å tru rundt den fjerde og femte, ikke minst. Ganske så tidlig i kampen. Utrolig spennende utvikling. Det ser fortsatt ut. Jeg venter bare å se den virkelige playen. Jeg har sett noen gode plays av Dipsy og Speed allerede. Men når vi begynner å komme til teamfight-fasen, og Torn begynner å falle der opp, og de begynner å rotere med lagene, vi begynner å komme oss mye nærmere late-game-fasen, da har jeg store forventninger på kampen. Nå faller Tornet til BX3. Det blir rett og slett. De ser etter mer om en lifting. Ja, blitt her. De ønsker å se etter en fight, men de må vente da. Ikke de får muligheten å få for noe. Brenner de veldig mye komboa på å holde tårnet i livet, uten egentlig å få muligheten å ta en teamfight. Speed ikke så veldig langt unna. Lurer på at de ble litt for aggressiv på å holde tårnet i livet der. Kunne ventet, prøvd å baita ut en teamfight. For akkurat det har de gående for seg akkurat OBXT. Og her prøver de å se etter Ashley Law. Det er ikke den enkleste mannen for norskeren å prøve å låse ned fast med Tempered Fate alene. Men selvfølgelig Biffen. Vanvittig rask udyr har muligheten til å være. Skal si om du greier å følge etter oppe. En topp til Biffen flasher framover. Er med å sikre den. Rek'Sai. Og de er ned for å prøve å svare på det. Og han er lav her, Biffen. Du tror da om det er nok i og for seg. Han prøver å få rennstaksa på her, Siphyo. Men så har han ikke helt castet på. Han får faktisk det indre tårnet. Det sier jo litt i og for seg når han kan hoppe ned imellom da. Spiller ikke noen rolle plutselig for Rek'Sai og Vel'Koz som har løpt ned for å prøve å få hevden på en dø i Fatten Black. Uten tvil ser veldig sterkt ut, men det er BXT som begynner å kjenne presset på seg. Lions, de gjør det bra nettopp fordi Siphyo, han er liksom litt overalt, og der han er, må BXT reagere med å sette mange ekstra spillere. Og det at BXT må bruke så mye manpower på å prøve å stoppe Siphyo, de lar resten av spillere nok ta splitpusher på seg. Det er to mot en situasjoner som vi nettopp så i botlane. Lions, de har tenkt over, de vet nøyaktig hvor de skal bruke spillerne sine, og de gjør det på en god måte. De tar og presser på, holder initiativet oppe, og ja, BXT, de kan nesten ikke gjøre noe annet enn å bare prøve å kjøpe tid, eller force ut og se om de klarer å ta ut Siphyo. Ja, du har rett i det. Det er definitivt konsekvenser med å ha alt av kraften der over på én mann. Siphyo som har den, har for så vidt mistet den 100% kill participation dessverre, etter han fikk killen på Estrella i botlane. Men kill er kill. Verdt det for laget. Okay. 4K foran Lions her fortsatt, så de har muligheten, spesielt når de kommer til å få de her piksa rundt omkring. Hvis de greier å utnytte Bard fortsatt med den bevegeligheten du har til å komme overraskende i ganks, så er det mye mulighet til, spesielt på de to her. Vinner og TVT på Lulu og Vel'Koz, veldig lite mobil, og er fullt mulig å plukke av om de plutselig skulle overextende igjen. 6500 gull ledelse til Lions. 3500. Oi, nei, hva er det jeg sier, selvfølgelig? Jeg så leste feil på tallene. Uansett, det var jo 1000 for bare et par minutter siden når BXT fikk denne comebacken. Her ser vi at han starter Baron, og bevegelsen kommer for resten av BXT-laget, men de er ikke her helt enda. De har derimot det som skal til å bombe combos. Det er Darius ønsker å se om de kan plukke ut en mann før det hele til. Lifting prøver å holde den i livet. Det blir ikke helt nok å se. Han gjør ikke nok skade på Vel'Koz, det har noe å si. Da får han plukket to mann, og enda en dobbeltkill over på Siphyo. Han har fått
får de mulighet til å gå rett for Baron i stedet for. Rett og slett nesten litt for skummel. De får ikke funnet de åpningene for å ta og klare å stå ut Sifis. Han spiller fenomenalt som en helg. Big Fast and Black blir også låst fast ut til Sandia. Det er kun to mann i livet, og ser Speed også alt for langt fremme. Og så vidt har hun stoppet Force før han dør, men kun Vel'Koz og Winner igjen som ser resten av det faste BXC-lagret bli smelta til Lions. Her går Baron borte. Dragon nummer 4 opp om ett minutt. Han er ekstremt redd på BX3. Det er liksom sånne kamper, det bare skjer. Det er så uvanlig at en blå botte får en så stor fordel til denne kampen. Det var nydelig spilt Alliance. Norskeren og Sifis, alt fungerte for dem. Biffen var på rett situasjon. De fikk en gigantisk ledelse. Begge spilte ikke nødvendigvis dårlig, men noen kamper skjer det her, og det skjedde litt, liksom litt fra. Det er så vanskelig å komme seg tilbake. Fordi Sifis er den store kraften på slagmarken. Han gjør så mye for laget sitt. Det er så vanskelig å finne en åpning på begge sted. De prøver, men noen kamper bare virker som de er litt unvinnable. Og da er spørsmålet i disse situasjonene her, hvordan skal du prøve å få de comebacksa? Fordelen er at hvis du greier å dra kampen ut mot 40, 50, 60 minutter, om du skal greie å dra dem sånn ut. Jeg vet ikke om du så CG Entus spille mot SK Telecom kamp 4 i semifinalen playoffen i LCK. Det er en av de sykeste kampene jeg har sett. Det er en skulle tapt, men greier å dra det langt nok ut. Så det er man likevel vinner kampen. Det som er negativt her, at du har liksom ingen win-conditions akkurat nå for BX3. Drag-accounten er imot dem, Baron Buff er imot dem. En massiv carry, som har enormt power spike akkurat nå på Sifius. Det er liksom ingenting som teller til deres fordel, egentlig. Den fjerde dragen Lions, dere har vært effektive på den i tillegg. Bare 26,5 minutter i kampen, da er det fire drager. Aspect of the Dragon har aldri sett skumler ut. Få de den Lions, vinner de. De har liksom absolutt ingen place å gjøre nå, utenom å vinne en teamfight på en veldig risky forsøk. Og likevel i teamfight så ligger de så hardt bak. Du må bare få initiativen på Sifius, ta han ned og krysse fingrene og be til League of Legends-gudene om å dra denne kampen tilbake. Spekke, please, speed. Han prøver å starte initiativen, altså. De leter her, actually. Det er der faktisk får du av global Sifius. Smeltes på baklinja, og se så mye CC der for BX3! Det er sånn det skal se ut når dere prøver å hente dere tilbake i teamfight. Selv om ligger så langt bak BX3 til Black, han dør gjennom det. Det er kjempesyn å ta det så langt fremme, for han er mye av damagen. I det minste så får Tivity funnet Sandia. Og det skal ikke være nok damage igjen på Biffen. I hvert fall ikke på Bard uten mana, til at han skal få muligheten til å få med seg noe mer her. Og da er det Magical Journey til favor begge lag, om de når fram. Så skal han få med seg Biffen også. De stopper Baron Buffen til Lions. Kjempeseier på BX3. Det her er de bombo-komboene jeg pratet om tidligere. Og det var akkurat det de håpte om å komme til å skje, og at de plukker opp og de jakter pumbrils. Klarer de faktisk ikke å ta ut Biffen? Interessant, men uansett å få den comebacken var akkurat det de håpte om, klarte å få alle fokus, alt vent de hadde for å ta ut Sifius. Men nå er Sifius tilbake, nå må de... Ja, her kommer teleporten fra Dipsy også, men Dipsy... Du er alene med fire mann her, Dipsy. Det kan være at du får winner som er ekstremt lav. Eller det er norskeren fra baklinja som skal prøve å nå fram. Her kommer Sifius også. Dipsy plukker med en av dem, og da har dere overextendet her, BX3. Du ønsker ikke å gi bort den ledelsen, eller... Det er starten på en comeback-fight som du egentlig kan. Det gav med seg to kills der, fordi de dro alt for langt etter Biffen på Udyr. Jeg tror Jubel satt og klappa over den escapen der. Åh, norskeren! Han lå seg videre også. Han er veldig, veldig tanky. Se Sandia, han har damage. Her er så vidt Estrid også for seg enda. Åh, norskeren, vær litt forsiktig her. Åh, blir snipet ned av Big Fat and Black. Vet han alltid har potensial i seg Big Fat and Black til å virkelig dra det ut når det teller som mest. Nå skal du stoppe den første inhibitoren fra fall. Og det er kun deg, vinner og lifting. Så dere holder dere igjennom det. Og den prøver å låse fast Sifius da. Han tar mye skade også og vinner. Bruker til Situation Ray og ingen mulighet til å faktisk prøve å kontra han inn når de ikke har noen av de viktige ultimatesa for Lions. Det er nesten som at håpet var der for BX3, men så blir det snudd tilbake. Kan de gjøre det? Nei, det er definitivt mulig her for BX3. Spesielt når du ser de får av de ultimatesa sammen. Og får komboen med seg der Sandia. Smelter av XL-vinner. Det er de fordelene når du har den assassinen som er Sandia. Nå skal vi se om du blir plukket alene mot Tivity. Flashet til og med. Jeg vet ikke om du har sjanse på å egentlig få deg unna her, Sandia. Gjør ikke det. Da blir fashion litt unødig. Tivity enda en kilo på han. Oi! Ja, har hun stoppet Wolf Force til å prøve å tvinge seg unna også, om han skulle ønske det. Eller gå fram, Sifius. Spill låten av en, men Big Fat and Black, om du går så langt fram. Må nesten få killen.
ikke gjør det heller. Sifjus har så mye lifestyle at han får deg rett tilbake opp igjen. To mann er det som er i livet akkurat nå for BX3, hvis de greier å plukke Tibbet i tillegg. Se så raskt Biffen ned på utdyggeren. Ingen sjans for Tibbet å få seg unna. Kun Big Fat and Black i bakkanten der som må stå og se resten av laget falle ned. Det er hardt, altså, BX3. De har, gjør jo veldig mange fine plays, men de gjør disse fine playsene litt grann for sent i kampen. Det er så utrolig vanskelig å håndtere Lions nå. De spiller aggressivt. De har den selvsikkerheten. Nei, det er aldri for sent, Smiley. Det er så farlig. Det er aldri for sent, Smiley. Nei, men det ser ikke lyst ut. Nå er gulledelsen 10.000 i favor av Lions. Det er 30 minutter til kampen. Trenger fortsatt en 10-15 minutter til for å kunne klare å jevne ut den gullforskjellen. Lions har en gigantisk fordel. De er fullt klare, og det går aggressivt. BX3 kjemper tappert for å prøve å holde seg tilbake i kampen. For forskjellen stiger fortsatt bare. Og spørsmålet kommer nå når dragen kommer opp igjen. 1 minutt og 40 sekunder er det på klokka til drage nummer 5. Den må BX3 ha. Vi må ha den på død og liv i målkontesten, og det tror jeg kan bli spikeren i kisten på dem hvis de ikke klarer det. Han skal i hvert fall ha så syke bombo-combos etterpå for å hente en tilbake igjen og vinne en teamfight at det selv norskeren gjør vondt, selv om han ikke har mana når du har Aspect of the Dragon på. Det ser farlig ut. Dette er jo en avgjørende kamp, men kapp 3 om å komme og ta seg til finalen i Telenor-ligaen. Det ser mørkt ut for BX3, men vi har sett. Den line-upen har dratt noen store mirakler ut av bukselommen tidligere. Hvilket ry og ære er det BX3 skal greie å ha deg om det gamle Aria i sport som er samlet opp her for å prøve å hente seg tilbake plassen Big Fat and Black. Han er på Estriol, og han har nå begynt å bevege seg mot det punktet der han virkelig begynner å få den damage han ønsker. Tre items allerede ferdig med boots oppå det. Ja, det er mulighet nå, han. Nå skal du ta helt av, ser du. Biffen han er ute og ser etter Big Fat and Black og blir låst fast av norskeren også. Nå skal vi se om han da greier å få seg bort. Han fikk opp over baggen i hvert fall. Ble tvunget av Gorten på han i tillegg da, og de får ikke dessverre drept noen av carries på baklinja her. Det er i stedet for lifting, så vidt det er død i bakkanten. Sandra, skal du få den siste? Gjør det, mann nummer 1 som dør. Norskeren dør faktisk i bytte for Tivity, men det er fortsatt to mann som er nede, og du kan ikke offre noe som helst når draget nummer 5 er rett åpen bak det. Åh, Big Fat Black leker med illen. Veldig farlig. Lifting og Tivity falt ned. Da viser jo Lions de er sterkere i teamfight. BX3 de tappte ikke for mye heller hvis det gir fra seg Baron nå. De prioriterer faktisk Baron over dragen. BX3 de må kanskje gi fra seg Baron, men de bør absolutt sørge på at den dragen ikke går over til Lions. Hvis Lions sikker seg begge de til objektivene. Ser du Kinges rundt dragen nå? Jeg lurer på at han går ham rett og slett ned hit akkurat nå. Det er ikke noe teleport på Dipsy heller. Det er han derimot som starter, løper rett ned, for han vet når han ser bevegelsen frem. Så det er ulte til og med for å bevege seg ned, for bare å sikre dragen, for han ønsker å være her. For ikke skal få muligheten til å holde den i livet, eller. Gå på! Ja, BX3, han tør liksom ikke vinne det til og med. Det går ikke lenger. På Dixie. Nei, nå er det da spørsmålet om å prøve å få snipe av den rett og slett lifting. Vi har sett deg prøvd å smite før. Ikke alltid til helt hell. Big Fat and Black blir funnet alt for langt fremme! Åh, det er akkurat det du ikke ønsker å skje. Den ene carryen som må være i livet. Da er det en desperat flukt fra resten av BX3-laget. Tivity prøver å se om han kan finne noen. Men se den skaden. Det er ikke nære. Han rører nesten ikke engang Sifjus, det her XL vinner. Men Staxa, er det nok til å greie å låse dem ned her i bakkanten? Sifjus hopper over. Sifjus vinner. Full flukt. Det samme er speed. Double kill. Går over til Kalista og Sifjus, som plukker med sin 13. kill der. Dragen også. Fem av fem medlemmer for Lions vil sitte med Aspect of the Dragon med en gang Biffen på sikret med det. Det trengs et mirakel på BX3. Aspect of the Dragon er så å si nesten god mode på et allerede super sterkt Lions-lag. 12, eller nesten 13 000 gull ledelse. Aspect of the Dragon, Baron buff. BX3, det var kjempe tappert, men å gjøre et comeback på dette her. Jeg vet nesten ikke hva jeg skal gjøre hvis BX3 gjør et comeback. Da har de blitt så imponert. Jeg føler at Big Fat and Black, du skal gå full bang. Big bang nå, rett og slett, for å prøve å hente og lage tilbake inn igjen i det hele. Du har muligheten, du har jo lurer til å få den spiden rundt til om det skulle være. Det er såpass vanskelig når du ser items altså, som er ikke tenkt på å se gold differencen rett og slett imellom de lagene er så stor når du vet at det er 15 000 gull nesten
kreftene fordelt forskjellig mellom dem. Se, Dipsy bryr seg ikke engang. Han går rett på tårnet. Spiller ingen rolle. Han blir nesten ikke berørt av skildene som brukes rett gjennom Biffen. Han er her og prøver å se etter Big Fat and Black og finner den også. Har du damage som skal til? Han får så vitsen seg i bakkanten. Eller gjør du det? Sandia er med å plukke den opp. Og selv om Sandia offrer livet for det, spiller vel kanskje ikke så mye rolle for dem allikevel. Det er 4-3. Han prøver å finne speed også. Det er så vidt ut norskeren. Dør faktisk her til XL vinner, men enda fint, men tøyde igjen 2. Det er kun 10-10 til å stå og se på med 25 sekunder på klokka igjen. Jeg lurer på om det er det siste smiley, i det de hopper rett på Nexus-tårnene. 10-10, hva for magi og hva for galskap skal du prøve? Det calles ut GG, de vet det er over. Lions har sikret seg plassen i finalen mot Celestial Gaming. De har gjort det vi ikke trodde var mulig, og her er det dem. Wow. Wow. Lions gjorde det. Jeg hadde faktisk mine tvil, men jeg imponerte. Sånn er det som skjer når noen får en gigantisk ledelse i en lane. 15-2